Da det norske teateret åpnet i hovedstaden i 1913, var det provoserende. Teateret hadde ikke statsstøtte, det hadde ikke noe eget teaterbygg, det spilte bare noen enkle nynorskstykker for spesielt interesserte. Likevel enda åpningsveka med pipekonserter og gateslagsmål. Flere kvelder på rad var det demonstrasjoner mot teatret. Den verste natta var nesten 20 000 mennesker i gatene. Det var det nynorske scenespråket som provoserte. Norge og Oslo var i endring. Bønder og bygdefolk flyttet til byen i tusentall for å skaffe seg utdanning og arbeid. Det norske teatret ville spegle en ny by og et nytt land og en ny språksituasjon. De som frykta disse endringene gikk til åtak på teatret. 100 år senere har Norge endret seg på nytt. Oslo har ikke lenger 2 skriftspråk, men over 100. Når norsk språk endrer seg, må det norske teatret følge med. Jeg tenker at en av oppgavene til kulturen er jo å gjenspeile det samfunnet vi er en del av. Og gi stemme til mennesker med ulik erfaring. Sørge for at alt det talentet som finnes i en befolkning kan vokse og gro. Og da er det selvfølgelig viktig at man tar med seg alle i et flerkulturelt og mangfoldig Norge. Da vil jeg snakke om språksituasjonen da det norske teatret ble til i Norge. Det var slik at det var den gangen et nokså lite mindretall som snakka bokmål eller riksmål, altså skriftspråket. Ekteparet Hulda og Arne Garborg hadde fått ideen til det norske teatret i Berlin fra Freie Volksbühne, et tysk teater som ville åpne teatersalongen for arbeiderklasser, som ville spille radikal samtidsdramatikk for billige billettpriser. Garborgene ville at norske bygdefolk skulle kjenne seg like velkomne i det norske teatret. At de endelig skulle få se teater på eget språk og med handling og tema for egen hverdag. Dette er jo blitt en del av det norske kulturelle bildet, så vi tenker ikke så veldig mye om over det lenger. Det ble litt mer kontroversielt da vi begynte å oversette Ibsen og andre ting til nynorsk. Det skapte spetakkel, i alle fall sent på 1940-tallet, da den oversatte Peer Gynt. Jeg er skuespiller, jeg har gått på teaterskolen. Da heter det teaterskole, ikke teaterhøgskole. Og gikk ut derfra i 1973. Da jeg holdt på, så var det tungt for meg, for jeg kom fra Nord-Norge, og det som var scenespråket da, det var østnorsk, så jeg snakket nynorsk da jeg begynte på Norske Teatret, og måtte snakke nynorsk med østnorsk tonefall, og hap-hap-hap-på, ikke sant? Det sleit jeg med, det var så, heldigvis er det annerledes nå, så. Nå er det språklig mangfold, og det er lov å komme inn med både å snakke dialekt på scenen og også bruke sin egen blues, som jeg kaller det, sin dialekttone, under det nynorske. Og det er jeg veldig glad for, fordi den språktonen så er det at på mange måter sjela ligger, og at man kan gjøre det på scenen nå, det gjør at man gjør seg mindre til. Den mangfoldige scenen er et barne- og ungdomsteater der unge mennesker får uttrykke seg, lære og skape teater. Og de er fra 6 til 28 år. De har språkbakgrunn fra hele verden. Og de møtes også med noen av Norges beste kunstnere for å skape øyeblikk. Og i djupet er det fred. Fred hver dag. Uendelig. Jeg liker at jeg på en måte, i hvert fall i teater, så liker jeg at jeg kan vise litt mer enn det jeg får vist andre ganger. Da. At jeg kan spille at jeg blir kjempesur uten at jeg er det, og at folk kan ta meg på alvor. Den mangfoldige scenen er jo eid av Norske Teatret, Norges Ungdomslag og Bondeungdomslaget i Oslo. Og med det så får man det beste fra flere leirer. Man får profesjonaliteten. Og man får også evnen til å ta vare på folk og lage nye fellesskap, skape heim. Og jeg tror at dette er kanskje med å synliggjøre de potensialene som det profesjonelle kunstlivet kan hente ut av. Når det gjelder skuespillere med minoritetsbakgrunn, så er det en mangelvare i Norge. Og Erik hadde jo en løsning på det.
Og det var jo å etablere en multinorsk skole på Norsk Teater, basert på det som er Norske Teatres tradisjoner, med at man skulle ta folk fra bygda og få dem inn i teatret. Og nå ville han gjøre det samme med ungdom med minoritetsbakgrunn og få dem opp på scenen. Så det var et fantastisk prosjekt som det var en glede å støtte. Skal vi få utøvere på scenen som er gode nok, så må vi ha mange nok å velge. Så derfor har vi startet dette prosjektet da, som heter Det Multinorske. Et stort breddetilbud for hundrevis av barn og unge fra ulike kanter av verden. Og da denne elevskolen som utdanner profesjonelle skuespillere til arbeid i vårt ensemble på scenen, og etter hvert til glede for andre teater også. Ja, hei, jeg heter Emil. Jeg er 27 år gammel, og jeg studerer her på Den Multinorske. Her? Eller også festen der, eller motsatt? Jeg vil si at det er en veldig fordel for min del å snakke en dialekt, og spesielt nordlending. Fordi at det er litt mer rett på, og litt mer sånn... Man tror ikke at det er det man ser, eller det man får når man ser meg. Og det synes jeg er litt spennende. Så 4 skuespillere er utdannet. Noen jobber her, noen har gått videre til andre teatre, og 6 nye studenter er i gang. Kan noen fortelle meg? Hvordan får jeg en motbydelig stemme som holder fram å måle været i tal og kroner og prosent til å holde kjeft? Foreløpig så har jeg fått ganske gode oppgaver. Alt fra datteren i Kvenn er redd, det er tilnærmet lik og Herman Bladet har fått ganske mye forskjellig. Jeg har vært veldig heldig der. Bare det å få lov til å komme inn på en utdannelse på et institusjonsteater, og få lov til å være på et teater og gå på skole her, bli kjent med alle de jeg har blitt kjent med. Herregud, jeg hadde jo Gjertrud Gynge og Svein Tindberg blant annet som lærere på skolen. Det her var faktisk en som så Herman Bladet 3 ganger som laget til meg. Hver gang jeg er litt sånn deppa eller føler at jeg er et null, så ser jeg på den og husker på det. Det er koselig, synes jeg da. Det Multinorske er et godt eksempel på tiltak som bidrar til økt mangfold og inkludering i kulturlivet. Derfor vil vi i regjeringen styrke integreringsarbeidet ved Det Norske Teatret med 2 millioner kroner. Jeg er glad for at teatret er bevisst sitt samfunnsansvar og ser frem til den videre utviklingen. I fremtiden har jeg lyst til å se Amigo Grande på en scene. Hvis jeg var skuespiller, så ville jeg spilt hovedrollen. Jeg, når jeg blir voksen, da skal jeg gå med teatret. Da skal jeg ha med barna mine hvis jeg har. Så skal jeg ha med kjæresten min. Det er jo noe med at hvis Det Norske Teatret, for å ta oss da, hvis Det Norske Teatret skal fortsette å hete Det Norske Teatret, så må du ta inn over seg at både det norske og teatret er begreper som er i sterk endring. Så det er det vi forsøker å gjøre. Ja, ja. Erik Ulfsby. Velkommen i sofaen. Takk, god plass. Jeg kjenner at når jeg ser denne videoen, så må jeg ta på meg sportsreporterhatten. For jeg får veldig lyst til å spørre deg, som akkurat har vunnet pris, og hva føler du selv når du ser denne videoen? Nei, altså, jeg føler jo en stolthet på vegne av teatret og det prosjektet som vi har brukt mye tid og mye ressurser på. Så det er veldig hyggelig nå å være i en situasjon hvor det blir anerkjent. Altså både i form av selvfølgelig denne hyggelige anerkjennelsen her, denne prisen, men selvfølgelig også nå uttelling i statsbudsjettet. Sånn at nå kan vi jo si at det som vi satte i gang med i 2012 nå omsider er fullfinansiert da, av det offentlige, og det er herlig. Du ble teatersjef i 2011. Mm. Da du kom inn på Det Norske Teatret, så lurer jeg veldig på, var det her tanker som du hadde med deg ifra før, eller var det noe som ble satt i gang da? Jeg, litt både og. Altså, jeg hadde jo i flere år, for så vidt før jeg ble teatersjef, jobbet relativt mye med det
mangfoldsperspektiv og begrepet, da, for å bruke det. Blant annet et par forestilling på Oslo Nye Teater som jeg hadde stor glede av, med Bollywood Ibsen og et par andre ting. Jeg har laget et spel oppe i Møre og Romsdal med masse asylsøkere. Altså, så jeg hadde en eller annen, jeg hadde en kontakt med, den tematikken, da. Og for så vidt også Jungelboka som jeg gjorde på Det Norske Teatret før jeg ble teatersjef. Så summen av mine erfaringer og møte med Norske Teatret ble til dette prosjektet, vil jeg si. Og du tok rett og slett utgangspunkt i det faktum at teatret heter Det Norske. Ja. Det må du utdype litt grann. Nei, altså jeg har jo sagt det og sier jo her at man må fylle navnet sitt på nytt. Altså alle, jeg vil egentlig påstå det nå, at alle som flagger det norske, eller det nasjonale for den delen, må på et eller annet tidspunkt liksom definere det på nytt igjen, fordi at det endrer seg, og det endrer seg fryktelig raskt. Altså, Norges Skiforbund må kanskje også på at det, altså skal man hete Norges Skiforbund, så er det også etter hvert et ansvar for at Norge da ser annerledes ut. Så utgangspunktet var at det norske er i endring, og teatret er i endring. Mm. Og da begynte vi der, så begynte vi samtaler om muligheter, og så hadde jo teatret noen spennende ting på gang også før meg, altså den mangfoldige scenen, det var gjort noen andre forsøk også tidligere, så det fantes jo et grunnlag, og så forsøkte vi å strukturere og samle det til et gjennomgripende prosjekt da, for hele huset, som ble til dette. Et gjennomgripende prosjekt, og da tenker jeg også, hvordan, for dette er en stor organisasjon, hvor mange ansatte er dere på teatret? Ja, kommer an på hvordan du teller, tror jeg, men la oss si at vi er et sted mellom 200 og 300 i hvert fall. Ja, og du skal få alle de med deg på dette prosjektet. Hvordan gjør du det? Akkurat det opplevde jeg som som altså det var veldig lett å snakke om, det var veldig lett å skape begeistring rundt det, så det opplevde jeg bare som et hus som omfavnet det med en gang, og som lot seg inspirere av det, og som kom inn med nye tanker, nye ideer. Så jeg kjente ikke på noen motstand, altså det er klart det fantes liksom praktiske argumenter, altså hvor skal disse elevene være, hvilket rom skal de, ja men går det bra da, for den salen er jo opptatt av, og så videre. Men alt dette finnes det jo løsninger på samme måte som vi løser andre utfordringer hele tiden, så må vi jo løse dette også. Så det har vi gjort, og nå er vi i gang da med andre kullet på elevskolen, og det overrasker meg hvis vi ikke kommer til å ta inn et tredje kull også om halvannet år. Hvor viktig har det vært da at dere er et såpass stort hus, for dere har jo bokstavlig talt flere scener å spille på, altså dere kan jo programmere ting som ikke trenger å være på hovedscenen. Så hvor viktig har det vært at dere har hatt de ulike arenaene? At vi er et stort hus er jo viktig i denne sammenhengen, fordi at skalaen på dette er ganske omfattende. Altså, som det fremgår her, så er det jo både dette breddetilbudet til hundrevis av barn og unge, men da også en daglig treårig elevskole som skal ha rom og plass og individuelle timer og forestillinger. Og, ikke sant? Så det er klart at det at helt fysisk finns rom i herberget har jo vært viktig, ikke nødvendigvis helt avgjørende, men også det at huset er så stort at man på en måte kan implementere et sånt prosjekt uten at det tar helt over da. Altså det er jo sånn at vi på en måte vi gjør jo alle disse andre tingene først og fremst også, sånn at jeg tror størrelsen har hatt ganske stor betydning egentlig. Når dere da skulle gå og kommunisere det her prosjektet ut da, at dere startet en skole, så er dere avhengig av å få inn elever. Hvordan gjorde dere det, rent praktisk? Det var nok noe av det som vi brukte mest tid på å tenke rundt, fordi at vi vet jo av erfaring fra tradisjonelle skuespillutdanninger at det er en ganske markert underrepresentasjon av folk med minoritetsbakgrunn, og det har jo mange årsaker, ikke minst for jenter. Så det å nå ut til alle de på en måte potensielle elevene da, det måtte vi bruke ganske mye tid og ressurser på å finne ut av i forhold til hvilke kanaler som skulle brukes. Så der har vi jo etter hvert et nettverk av folk som har vært gode ambassadører og som har god kunnskap om mange miljøer og har brukt det veldig aktivt for å rekruttere. Så jeg tror vi hadde i første runde rundt 60 søkere vel til 4 plasser, og nå
I andre runde så var det vel kanskje noe mer, nå har vi tatt inn 6 studenter. Hvordan, kan ikke du si litt mer om hvordan dere gjorde det sånn rent praktisk? For det også på en måte nå ut I miljøer hvor man har en kulturell bakgrunn som veldig annerledes, det jo kanskje noe av det mest krevende, men også noe av det mest viktige arbeidet man gjør egentlig. Nei, altså, som sagt så gjorde vi det via ambassadører da. Folk som vi visste hadde kontakt med spesielle grupper og miljøer. Så vi brukte dem veldig aktivt og brukte deres kredd på en måte til å nå fram til de som ellers ville være skeptiske. Og du kan si at det jo for så vidt også ambassadører og nettverk som vi bruker når vi skal få folk til å komme og se også. For at det krever litt andre metoder. Mm. Tenker du også at det her vil ha en effekt på publikum? Helt åpenbart. Ja. Altså, det også en av beveggrunnene til dette prosjektet. Altså, det klart at vi bor I en by som da, etter sigende den raskest voksende byen I Europa. Og vi vet jo hvorfor den vokser, og på hvilken måte den vokser. Og det klart at den veksten må vi jo på en eller annen måte forsøke å få en del av også som kulturinstitusjon, at vi også vokser, at andelen folk som kommer til teater blir større, og det klart at da må vi på en måte også holde opp et speil som de gjenkjenner seg I da. Og skal de på en måte oppleve at vi relevante, så må de også se sine liv speilet på scenen, og skal de se det, så må vi ha utøvere som gode nok. Og skal vi ha utøvere som gode nok, så må vi ha mange nok å velge av. Så derfor ble det på en måte litt sånn som I en idrettsklubb, da, at vi tenkte at vi har hele breddeavdelingen, på en måte barn og unge, og så har vi en elitesatsing som skal ende opp I topputøvere som blir en del av vårt ensemble, og etter hvert da også forhåpentligvis ensemble rundt omkring på andre institusjoner. Mm. Så dere har på en måte påtatt dere et ansvar for hele teatermiljøet da, på sett og vis? Ja, altså det begynte jo fordi at vi på en måte vi ønsket å påskynde en utvikling sånn primært for vår egen del selvfølgelig, men det klart at det sitter jo også og ser at jeg tenker at det viktig for flere enn oss. Det er noen ringer I vannet selvfølgelig av det. Men utgangspunktet var selvfølgelig at vi begynte med redefinisjonen av det norske og det norske teatret. Og hva skal det være I fremtiden? Og så det som det fremgår av filmen også selvfølgelig en helt åpenbar parallell, fordi at hele det norske teatrets identitet, hele det norske teatrets opprinnelse ønske om å skape en arena for de som kommer utenfra og snakker rart. På en måte. Ja. Da har jeg også lyst til å spørre deg, hva har det gjort med teatret å få alle de her menneskene inn som kanskje ikke var der så mye før? Nei, altså det har vært veldig livgivende, vil jeg si. Det har også vært krevende, fordi at altså, I tillegg til på en måte logistiske utfordringer, så kom man også opp I problemstillinger som nye, knyttet til både det ene og det andre. Men I sum så det ikke noe tvil om at huset har opplevd det som veldig inspirerende og livgivende, og at det også fyller huset med en ganske stor porsjon av stolthet. Det tror jeg, fordi at man gjenkjenner det norske teatrets formål da, og identitet I dette prosjektet, og derfor klinger det så godt på en måte med hele huset. Mm. Tenk på de her alle barna som kommer inn. Det jo noe med som publikum så vi jo ofte veldig passiv, men her har dere satset på å få inn unge folk og på en måte la dem få lov til å ta del I det å lage teater. Mm. Hvorfor har dere valgt å gjøre det på den måten? Nei, altså jeg tror det med på å ufarliggjøre det å stå på en scene litt da. Altså De fleste av oss har jo på en måte en iboende angst for å gå opp og gjøre noe på en scene, så den naturlig for alle. Men det klart for en del med en annen bakgrunn så kommer det tilleggsfaktorer da, om skam og masse annet som på en måte må ta tak I tidlig alder hvis man skal komme forbi det, sånn at det å få dem til å bare komme med sitt og I en helt sånn ufarlig kontekst med masse andre, liksom bli trygge på teatrets form og rammer tror jeg kjempeviktig I forhold til å skape da, det volymet som vi så igjen kan liksom plukke talentet fra Du
Du snakket jo i videoen om at det ikke bare definisjonen av det norske som har forandret seg, men teatret har også forandret seg. På hvilken måte har teatret forandret seg? Det jo litt av det som denne konferansen også berører. Det klart at måten vi forholder oss på nå som publikum annerledes. Det en større... en større krav om deltagelse altså enten på den måten som vi nettopp hørte om eller for den delen at folk skal ta aktivt del og påvirke teatret ved å komme, altså vi har en forestilling nå gående på scene 2 også, som heter Fridommens Vegard, hvor publikum sitter i ulike quizlag på scenen og svarer på spørsmål som Tore Wang Lee da presenterer på skjermer og hvor deltagelsen blir på en måte en helt vesentlig del av teateropplevelsen sånn at teatret jo estetisk også i endring og så mener jeg jo da at altså dette prosjektet med å utdanne disse skuespillerne handler jo også om en toveis greie. Det ikke sånn at vi på en måte bare skal lære dem hvordan vi spiller teater her, det også en ambisjon at teatret skal påvirkes estetisk da, for det kommer jo folk inn da med andre estetiske preferanser, andre holdninger til ting, andre uttrykk. Så det jo også sånn at teatret må la seg inspirere og påvirke estetisk når Oslo by ser så annerledes ut. Altså det klart det ville vært meningsløst hvis vi bare skulle insistere på at de skal gjøre det akkurat sånn som vi gjør det. Jeg må jo også spørre deg, for vi har jo snakket veldig mye på denne konferansen om de unge som alle på en måte ønsker seg som publikum, men hva med kjernepublikummet deres? Kan man i det hele tatt snakke om et kjernepublikum lenger for et teater? Tja, til en viss grad så tror jeg vel man kan det, men de jo ikke blitt borte da. Altså, det jo ikke sånn at det jo ikke sånn at et sånt prosjekt som dette her, eller en massiv ungdomssatsing, eller sånne ting, skremmer vekk kjernepublikum, for å kalle dem det. Det i hvert fall ikke mitt inntrykk. Snarere tvert imot, holdt jeg på å si, at det at man ser at det et hus for enda flere, gjør at det et kulere sted å være for alle, på en måte. Men det å skulle ha et program da, som både henvender seg til... Ja, la oss kalle dem kjernepublikummet da, og de helt nye som ikke har så mye erfaring med teater fra før. Hvordan får du til den øvelsen der? Nei, det jo repertoaret da, altså, som egentlig i størst grad forteller hvem vi er, så det klart at når vi setter sammen det, og vi jo et privilegiert hus som stort og har flere arenaer som du inne på, så det klart at summen av ressurser vi sitter på gjør at vi har muligheten til å tilby et veldig bredt spekter av forestillinger, og da bør det være noe for de fleste altså. Hva slags visjon har du for det norske i fremtiden? Tror du det her begrepet vil fortsette å endre seg? Ja, det vil det nok. Det må jo være en eller annen utvikling, men jeg tror nok at den massive endringen som vi ser av Oslo nå, av Norge nå, altså den vil åpenbart fortsette, men altså jeg ser ikke på en måte en tilsvarende sånn kjemperadikal demografisk endring kommer rekende liksom i den nærmeste tiden, så det er på en måte denne bevegelsen vi nå må forholde oss til og adressere, og så får nye generasjoner eventuelt se på andre problemstillinger senere. Tenk på det ble sagt her, det med at teatret på en måte skal være for en heim for språklige minoriteter, det har på en måte vært. Hva gjør dere for at publikum skal på en måte føle seg hjemme på teatret? Vi har hørt det jo her i staten, det jo ganske viktig. Ja, nei, altså som sagt, det viktigste vi gjør, og det som presenterer oss på en måte først og viktigst, er jo repertoaret. Altså at det vi spiller har interesse, det på en måte derfor du der. Men det klart så er det viktig for oss å være et åpent hus som det er ok å være på, også når man ikke skal på teatret. Altså at teatret blir et møtepunkt i byen, at du kan komme og spise og drikke og henge der hvis du har lyst til det, sånn at det ikke er en liksom terskel for å gå på teatret, men at det et sted du egentlig bare
Så det har vi jo gjort en del I forhold til, at vi har bygget om I foyeren og forsøkt å liksom gjøre teatret til en møteplass I byen. Også I forhold til dette med minoritets... altså nå enda videre ut til folk som virkelig ikke kjenner teatret som sin heim, da. Så kommer vi nå til våren også for første gang til å spille forestillinger på farsi. Vi skal lage en forestilling med Sara Korami som, som vi så på filmen, som skal spilles på farsi. Litt på teatret, men også ut av teatret på andre arenaer. Nettopp for å da liksom bare åpne en liten dør inn I teatret for de som rett og slett ikke der fordi at de forstår ikke hva vi sier. Så får vi se hvordan det ender, men jeg opplever det også som en del av på en måte, det norske teatrets språkprosjekt. Da. Vi, det ganske tøft gjort da. Vi så jo, det var jo slåsskamp I gaten ja, da det ja, åpnet. Altså. Ja da, Men, altså, jeg kan jo si, det må være lov å si også, for at jeg har jobbet så mye med disse spørsmålene, jeg kan si at dette jo ikke, altså det sånne som meg som må si disse tingene, som på en måte både gjør dette, men også har ganske drøye erfaringer med en del av problemene. Altså eksempelvis, så, jeg vet at det sitter gode kolleger fra Oslo Nye her, altså vi opplevde jo for eksempel at en stor gruppe med indiske jenter ble trukket kollektivt fra forestillingen som vi holdt på med da, fordi det var pakistanske gutter med. Ikke sant? Og vi opplevde drapstrusler, og vi opplevde altså, store sånne kulturelle vanskeligheter, som en ikke ubetydelig del av denne problemstillingen. Jeg husker hun som spilte hovedrollen der, hun ble jo spyttet etter på gata, taxier som rullet ned I vinduene, og, ikke sant? Altså, det mye mørke her også. Det ikke bare solskinn. Det også viktig å få sagt. Så, ja. Har dere hatt mye sånne erfaringer også med det arbeidet dere har gjort på det norske? Nei, det vil jeg ikke si. At det har vært noen problemstillinger, men det... Det marginalt, synes jeg. Jeg hadde egentlig forventet at det skulle være større sånne kulturelle gnisninger. Men det synes jeg ikke det har vært. Men det sånn at de tar dem med seg foreldrene sine da? For det er jo ofte så regner jeg med at foreldrene har kanskje enda mindre kjennskap til teater enn ungene etter hvert. Ungene som I hvert fall smitter over på den generasjonen. Jeg har inntrykk av at foreldre, I hvert fall de foreldrene vi I kontakt med, veldig stolte av ungene sine, som alle foreldre jo men også at de på en måte tør å vise seg fram da. Tør å løfte stemmen, tør å stå der og være den de